Hva det gjør dere da? Nei, det er noe kodeløs. Er det? Ja, skorv. Som når larvene gjett seg ut etter at lusa har lagt egg, så blir det sånn. Hvor har du fått dere da? Ja, nå har jeg pådrommet meg på et gledeshus i Sagveien 17. Jævlig smittsomt. Oslo? All har jeg. Ja. I Oslo? Ja, jeg tror det var det. Jeg kommer ikke over. Jeg har ikke framkalt bildene ennå. Å, fy faen. Dere må klø. Å, klø så jækla. Men det gjelder jo til alle. Ja. De hevler hos alle. Bare koselig. Ja. Neida. Ja? Jeg har fått sånn akutt kløe oppe i hodebunnen. Jeg ser det, noe sånn utslett, er det? Ja, siden jeg var på FN-tjeneste. Hva ja? Og så besett, altså. Og så når jeg klør, jo mer jeg klør, så jo verre blir det, altså. Ja, det var jo klart det. Ja. Og så er det smittsomt, sier legen nå. Legen sa det var smittsomt, så jeg skulle egentlig i karantene. Jeg fikk ikke lov til å være ut. Kan jeg sitte opp med deg nå? Burde ikke gjøre det, egentlig. Det skulle jeg jo ha sagt akkurat nå, da. Jeg klør noe besett, da. Spør ikke hvor jeg har vært, da. Men det er skorpene du har oppe i høya. Det er noen klaker som dette, en mark. Og jeg har vært på Namsos. Og så var jeg på Verdalen på fest i helga. Jaha. Og så... Jeg var på FN-tjeneste i Somalia, vet du. Ja, det hørte du om. Så ble jeg smittet av noe sånn... Det ligner på hodelysgreier, sånn at det skarber opp oppi håret. Sånn. Det er det du har i håret? Ja, jeg vet ikke. Så hvis jeg klør, sånn, så er det store klakene som kommer ut av... Ja, det skjer jeg. Ja. Skikkelig klakene. Hvordan blir jeg smittet når jeg sitter så nært deg? Jeg vet ikke hvordan det er med det. Hvordan fikk du høre? Jeg ble smittet når jeg var på FN-tjeneste. Håret er jo helt flekket av. Akkurat. Kan jo ikke vink dit, da. Borti der hekken der. Ja, akkurat. Jeg har sånn kløe bak i... Her har jeg fått sånn... Jeg tror kanskje det er hodelus, da. Men det sier ikke sikkert at det er en epidemi som gikk inn på fosen, inn på fastlandet. Så det? Ja. Og der... Blir det fulgmelk for det, da? Nei, men det klør jo. Hvis du ser her, så er håret og fyrer av helt. Ja, helt. Det er sånn. Du, unnskyld, jeg må klokka di nå. Jeg må klokka di nå. Ti over. Halv ett. Ja, ok. Skal du reise du også? Ja, ja. Hvor du skal hen? Oslo, ja. Hvor skal du nå du skal til legen da? Nei, jeg skal på dagkonferansen først. Lus, herregud.